Hei, jeg heter Rune. Jeg jobber som lærer I Telemark fylkeskommune og som fagredaktør for teknikk og industriell produksjon på Nasjonal Digital Læringsarena. I denne videoen så har jeg tenkt å vise dere et eksempel på hvordan jeg bruker TIP på NDLA I min programfagundervisning. Dette TIP-sidene på NDLA, og dere kan navigere I fagstoffet I fagstoffmenyen. Fagstoffmenyen, som du finner opp til venstre, gir deg en tradisjonell lærebokpresentasjon av læremidlet. Du har også en temainngang til læremidlet, eller du kan få lista opp alle ressurser som relevant I forhold til et spesifikt læreplanmål. For å komme tilbake til hovedsiden I faget, klikker du på Teknikk og industriell produksjon VG1 som står øverst på skjermbildet. Trenger du mer hjelp til hvordan du bruker NDLA, anbefaler jeg at du ser på videoene som du finner nederst til høyre på fagforsida. I fagstoffmenyen får du en oversikt over innholdet I faget du inne på. I dette eksempelet har jeg tenkt å ha undervisning I bruk av skivelær. Her den relevante fagsida for det jeg skal undervise I. Jeg leser så klart ikke opp teksten for elevene, det har jeg tenkt at de skal gjøre på egen hånd, men jeg bruker sida som utgangspunkt for klasseromsundervisninga mi. Da blir elevene godt kjent med hva jeg forventer at de skal lese etterpå. Jeg tar utgangspunkt I bildene som ligger på siden. Klikker på de så får jeg opp en større versjon. Disse viser jeg på projektor I klasserommet og kan bruke de til å forklare hvordan de leser med skivelær. Når jeg har gjort det, jeg bruker vanligvis maksimalt 10-15 minutter på en sånn klasseromsundervisning, så lar jeg elevene jobbe på egen hånd. Da vil jeg først at de skal lese gjennom fagstoffet, og nå de jo godt kjent med hvilken side jeg forventer at de skal lese, for jeg har vist det på projektoren. En nyttig funksjon da opplesing av tekst. En del elever setter pris på å ha mulighet til å få lest opp teksten, og det finns en innebygd funksjon på NDLA sine sider som leser teksten for elevene. Den finner du her oppe til høyre på siden. Fagstoff. Skivelære. Skivelære et nødvendig verktøy for å ta nøyaktige mål. Mye kan vel sies om skivelære, men det et nødvendig verktøy for å ta nøyaktige mål. Når elevene har lest sida, kan de også se en film som ligger på denne fagstoffsida. Den kunne jeg så klart visst I plenum I klasserommet, men jeg foretrekker å la elevene selv få lov til å se på disse filmene, for da kan de gjøre det I sitt eget tempo, spole tilbake når det ting de synes vanskelig og så videre. Skivelæren viser 25 mm, og det samme sier tegningen, altså det riktig. Nok et mål avleses på skivelæren. Først en grovlesing, altså litt over 7. Den nederste ekstra skalaen kalles Nonie-skala. Den skal hjelpe oss til å avlese tideler nøyaktigere. Jeg stopper filmen der. Til slutt så vil jeg at elevene skal få litt mengdetrening I å bruke skivelær, og på denne fagstoffsida så finns det en liten simulator som de kan bruke til å trene med.
Dette fikk jeg til, og her kan elevene holde på så mye de vil, og de får nye oppgaver hele tiden, sånn at de får mye mengdetrening. Og det som gjenstår da er så klart at de bruker et virkelig skyvelær og jobber på verste og får praktiske treninger der. Det er ikke sånne simulatorer på alle fagstoff sine på NDLA, men der hvor det er, anbefaler jeg at du bruker det, og det vil komme til flere sånne ressurser etter hvert. Det var et eksempel på hvordan jeg bruker NDLA TIP sine sider til min programfagundervisning. Jeg håper at det kan være til inspirasjon for deg i din programfagundervisning.